Kristoffer Zakariasen som fortsetter å dunke inn mål for Rosenborg. Midtbanespilleren er i Rosenborgs toppskårer denne sesongen. Zakariasen skyter, og det er en vakker skåring av Kristoffer Zakariasen. Og så åpner han også kontoen. Men han er så god til å time disse innløpene. Kristoffer Zakariasen som slår inn også. Der da er muligheten! En strålende heading! Kristoffer Zakariasen som har blitt en målsnik. Spiller med enorm selvtillit i øyeblikket. Er ikke i offside der, og får en kjempemulighet. Og så skitter han det! Han dukker opp når Rosenborg trenger det som mest. Kristoffer Zakariasen selvfølgelig, som er nådeløs. Se, fin ball, Zakariasen, nytt langskudd, og den blåser inn. Det snakket om den, spilleren Zakariasen har måltreff. Lekkert av Rosenborgs indre løper. Zakariasen er det selvfølgelig, så han skårer målene for Rosenborg. Skal han sette den?